Hallo und willkommen zu einem neuen Fortnite-Video. Das ist der Tag, ich hatte so meine Aufgaben oder Herausforderungen. So ich habe ein paar Spielte noch für XP oder kommen zu nächsten Teil der Rüstung zu Arbeit. Wenn nur ich hatte das, ich hatte eine rare Situation. Ich schütte nur und ich bücke einen Weg. Und so ich schütte weg und so die hat verschwand. Und plötzlich war die zurück und schütte weg. Und ich dachte. So ich soll wissen dir noch und sehe, was du denkst. Ich soll wissen dir mein erste Video und so ich suche auf das Replay. Also, sei bitte noch, oder sei keine Tanker. Oi! What? Was war ich da? Nur ich traf den Weg, was war ich da? Wie war ich da? Das ist ein Replay. So her er det på replay fra det på gameplay modus. Så jeg skyter et par ganger. Headshot. Så hun bygger. Jeg skyter veggen. Og nå er han der. Det glitcher litt hos han hun var bak min skulder. Og så nå jeg død. Og nå vi ser på det i replay igjen fra forskjellig plass. Vi bygger, jeg skyter veggen. Jeg har fortsatt der. Og så var det ingen problem. Jeg trodde det var litt rar. Jeg tror kanskje det glitcher litt, og så hun var kanskje bak min skulder, og så så hun ikke. Kanskje. Men jeg ikke helt sikker. Så du kan skrive kommentarer og si meg hva du tenker skjedde. Ja, så det var det. Jeg skal spille ut runden, og så skal det være slutten. Du kan like, abonnere, kommentere og dele. Og jeg skal møte deg igjen i slutten, fordi det skal være litt trist hvis du glemmer det. Interessant.
so nett oder? Ich bin aber an der Kach. Nur ich her. Je verst. Oui. Qu'en parle? Okay. Ja, was? Husk å like, abonnere, kommentere og dele. Og snakkes neste gang.